skal ta en liten tur i dag. Ja. Så det er så veldig fint vær ute. Mikael Debesey fra Eritrea jobber på sykehjemmet Sør-Elvdalsheimen. Spaserturer med Svein Erik er en av mange arbeidsoppgaver. Svein Erik er dement og trenger hjelp 24 timer i døgnet. Fordi jeg liker å jobbe sammen med mennesker, som gamle mennesker, og så hjelpe som trenger hjelp. Sykehjemmet i Bang i Sør-Elvdal kommune har 45 brukere og 70 ansatte. Et godt bilde på at omsorg koster. Det spesielle med Sør-Elvdalsheimen er at her jobber det mennesker fra 15 forskjellige nasjoner. Men tenk, det er en vinn-vinn-situasjon å få inn mange nasjonaliteter, fordi at de som kommer til Sør-Elvdal og skal bo her, bør bli integrert og begynne her, og da vil jo vi etter kort få god arbeidskraft på sykehjemmen, så jo flere vi integrerer får inn i arbeidslivet, jo flere helsearbeidere har man spillet på etter kort. Om 20 år vil andelen med eldre over 80 år bli dobbelt så høy i Sør-Elvdal. Og andelen pleietrengende vil øke dramatisk i veldig mange distriktskommuner i Norge. Så det er ikke rart at Sør-Elvdalsheimen løftes frem av NAV som et eksempel å følge. De har sett etter ressurser og muligheter framfor begrensninger. Og så har jeg inntrykk av at de har jobbet veldig godt med ansattgruppa si. De har tydelige, kloke ledere. De har jobbet godt med tillitsvalgte og verneombud. Og demmet opp for en del av kanskje noe skepsis som var der. La oss leve for hverandre og ta vare på den tiden vi har. La oss leve for hverandre, livet selv kan gi det beste svaret.